Nå filmer jo du! Heisan! Mitt navn er Ole Stian, bruktbilsjef på Bertel & Steen. Bak meg så har vi en rekke utvalgte brukte biler. Der har vi også to programmer som heter Selected Star på Mercedes, og vi har Peugeot Selected på Peugeot. Dette har da utvalgte garantier som gjør det enda mer tryggere for kunden å handle bil gjennom en merkeforhandler. Nå smiler litt mer. Det er greit å få med.